dere ser den vinden her, så er det julaften. Det er julaften, endelig. Så siden det er julaften, så synes jeg vi kan feire med en liten... Det er litt trist at det er siste julevideoen vi skal sitte her og... Ja, det er det. Filme. Men jeg håper virkelig dere har likt julekalenderen vår. I dagens julevideo skal vi snakke om hva du kan gjøre på julaften, fordi det er veldig mange timer å vente til det faktisk blir kveld, da. Ja, og så føler du at du vil utnytte at det er julaften så bra som mulig, fordi det er jo bare det en dag i året. Så derfor tenkte vi å bare fortelle om noe ting du kan gjøre for å få en så bra julaften som mulig. Og for å liksom få tida til å gå litt fortere før kvelden, da. En ting du kan gjøre på julaften er å være ute. Og jeg vet det er ganske mange som ikke har så veldig mye snø. Og da er det litt kjipt å være ute, og da er det ikke så mye å gjøre ute heller. Men hvis du har snø da, så kan du for eksempel ake og lage snøfigurer og... Snøfigurer? Snøfigurer? Mener du snømann? Man kan lage noe annet snømann hvis du ikke visste det. Ja, men jeg bare aldri hørt noen sagt snøfigurer. Snøfigurer og snømenn, ok? Ja. Ellers så kan du dra og stå på skøyter et sted. Det er veldig sånn julestemning-aktivitet, og det er veldig koselig. Ja, så... Men det er sikkert flere av dere som har skøytebanen, selv om dere ikke har snø. Så... Ja. Eller er det det? Ja, fordi de har sånne isgreier under, så de klarer det uansett. Ja, så er det sånne ishaller dere kan dra til, da. For å stå på skøyter. Så ta med deg familien din, eller de du skal feire jul med, eller bare noen venner, eller hvem som helst egentlig, og bare dra og stå på skøyter sammen og ha det gøy. For da går tida veldig fort også. Ja, og du kan også stå på ski da, hvis du vil det. Ja, nå kommer ikke jeg til å bruke julaften på for det her, men... Nei, jeg er ikke så glad i å stå på ski selv, men... Nå skal vi snakke om litt inneaktiviteter man kan gjøre inne, fordi... Noen ganger frister det bare å være inne hele dagen på julaften også, og ikke gjøre så mye. Jeg vet ikke hva jeg er. Du vet ikke hva det er. Jeg vet ikke hva jeg pleier å gjøre. Jeg tror jeg pleier å sitte inne. Og se på alene hjemme. Ja. Du skulle se denne, vi skulle se i den siste spansktimen vi hadde på mandag. Så skulle vi se en film da, og spise godteri og sånn, fordi læreren vår vil alltid at vi skal gjøre det. Og så var det en som foreslo, ja, kan vi ikke se på alene hjemme? Jeg fikk helt panikk. Nei, nå blir jula ødelagt, jeg skal se den på julaften. Nei, stopp det, Birte. Og så turte jeg inn å si fra skjulet. Jeg kan ikke si det når alle sitter her og vi ser på alene hjemme, og alle bare, ja, vi ser på den filmen, da kan ikke jeg bare, nei. Liksom, jeg må jo, eller, ja, ja. Ja, vi rakk ikke å se så mye av den da, så du... Nei, jeg husker hvor, sånn cirka hvor vi slutta filmen, eller altså hvor vi slutta. Så jeg skal se resten på julaften. Eller i dag da. Ja. Eller i dag for dere da. Vi filmer jo selvfølgelig ikke denne her på julaften. Fordi vi våkner ikke klokka 5 og filmer denne her og poster den klokka 6. Nei. Men når dere ser den videoen her, så er det julaften. Ja. Uansett, jeg vil prøve å si bare at... Prøvde vi egentlig å si det hele? Sa vi at vi må kunne... Nei, vi sa bare at noen ganger fristet å være inne. Vi begynte aldri med... Åja. Ja, når du frister å være inne, så kan du for eksempel sitte i stua eller på rommet ditt eller hvor som helst og se en julefilm. Det er sikkert koseligst i stua, fordi der er jo hele familien samlet. Så kan dere sitte der og spise litt brente mandler, og drikke kakao, eller gløgg, eller noe sånn julete. Bare se på en koselig julefilm sammen. Eller se på Askepott da, selvfølgelig, fordi det... Ja. Ja, det... Jeg føler det er veldig mange som gjør det når de sår opp på julaften. Men resten av dagen kan du se en annen julefilm, du trenger ikke å bare se Askepott. Men vi har en YouTube-video der vi snakker om bra julefilmer, så hvis du er i tvil om hva slags film du burde se, så bare se den videoen der. Du kan også bruke julaften på å se alle våre julefilmer. Ja, det er veldig koselig hvis du bruker julaften på det. Ja.
Så det er et bra tips. Hvis du ikke har sett noen av videoene våre, så må du gjøre det. I all beskjedenhet. Da kan du bare sitte på rommet ditt og bare se litt på julevideoene våre, spise litt popcorn og... Sitte i pysjen din og... Eller du kan jo koble til Mac-en din, eller hva enn du ser på, til TV-en da, så hele familien kan se på videoene. Tenk om det er noen gutter og... Jeg tror ikke det er noen som blir... Jeg tror ikke det er så mange voksne som ser på videoene våre. Nei. Kommenter under hvis det er voksne og ser på videoene våre, så jeg tror ikke du kommer til å få en eneste kommentar på det. Men jeg sjekket liksom... hva heter det? Statistikken var her om dagen. Mm. Og det er sånn... Veldig mange prosent som er over 25 år. Oi! Så, men jeg lurer på om det bare er en feil, eller jeg lurer på hvordan YouTube skal vite hvor gamle de som ser på oss er. Det er fordi når man registrerer brukerskrivet... Ja, så enten så er det veldig mange som bare har skrevet feil bursdag. Skrevet. En annen ting du kan gjøre på julaften er å lese, og da kan du bare... Det er ikke noe mye å forklare, egentlig. Men du kan lese og kose deg med en god bok. Gjerne en sånn... Åh! Ja, det jeg skulle si bare at du gjerne kan lese en bok som skjer i jula, sånn at du får litt ekstra sånn... Nå er det jul-følelse. Hva er det du skal? Jeg rekker kaffe fra sauekoppen til Madeleine, forresten. Nå løper jeg helt opp i tredje etasje her for å finne... Oi, den så fine. Den så fine. I hvert fall da, de bøkene her har jeg lest når jeg har vært liten. Og jeg har helt glemt dem bort. Jeg har sagt til deg at jeg prøvde å lete etter dem, husker du det? Nei. Det var noen bøkene, ikke helt. Ja. I hvert fall, jeg fant de her i går. Eller noe sånt. Samme hvilken dag det var. Ja, det er i hvert fall Tipp, Tipp, Tapp. Begge bøkene er på svensk, men de er så koselige da. Se. Kanel og kanin. Hva ser du? Men er det noe med jula å gjøre? Ja, det er, ja, det er bare juleting, og så har det sånn... Julespa. Vi har anbefalt å ha julespa dagen før julaften, men hvis du ikke rakk det... Så er det ikke for sent i det hele tatt. Nei, du har jo mange timer på deg før kvelden. Så hvis du vil ta et lite spa i dag, så er det bare å gjøre det og ta litt... Badebomber, badekar eller badesalt. Du må se på videoen fra i går hvis du skal det, fordi da har vi julespa og liksom sitter og snakker med dere og er i badekar og det skjer. Så der får du sikkert masse inspirasjon, håper jeg. Og, ja. Se videoen fra i går hvis du skal ha julespa i dag. Og da føler du deg også mye bedre resten av dagen. Da føler du deg litt mer sånn høytidelig, eller du føler deg litt mer sånn pynta ja. Og klar da. Og da liksom, da... da kan du liksom ordne deg til da, eller ordne deg sånn til ja, kvelden da. Det kan du også bruke lang tid på i dag, fordi du har god tid på det. Så, hvis du pynter deg på julaften og skal i kirka og sånn, så kan du jo... Da kan du bare bruke lang tid på å ordne deg, så du føler deg bra. Og så det er ikke noe, vi sier ikke at dere må bruke lang tid på å ordne dere og sånn. Men det er, du får ikke den samme godfølelsen resten av kvelden hvis du måtte sminke deg på 5 minutter og løpe rundt i hele huset. Og... Det kommer veldig an på person da, men vi vil da, så det ikke gjør det. Jeg liker i hvert fall å ha god tid på meg og ja. Ta det rolig. Mm, jeg også. Du kan også lage litt varme drikker. Det var ikke noe en del av manuset. Ja, men det er jo bra tips det da, drikke kakao, og, men det kan jo kombineres med noe annet da. Ja, dere kan lage sånn, lag masse sånne, lag drikker da, lag sånn kakao sånn til hele... Søren, jeg må komme for bra det. Du bare kom på en god idé, så bare kommer det en idé oppå ideen, så rekker jeg å si det. Det var sånn det er, ok. Lag en kakaobar på kjøkkenbenken. Ja!
Og så kan det ha sånn forskjellige skåler med sånn sprinkles og sånn, så folk kan ta på det selv. Så kan du ha sånn karamellsaus, så koker du kakao, så har du krem, og så kan du liksom lage deres egen kakao da, med krem og sprinkles og... Ja, dette har man lagt tips om, skal jeg se. Hvorfor har jeg ikke tenkt på det før? When the sun comes, I bet you want to wrap me all up and take me home with you. See what I look like under the mask. Noen ganger skjer det at vi bare sitter, og så bare kommer det på den bra ideen. Fy faen, dere er så jævlig smart! Ja, men i hvert fall så får dere veldig mye ideer hvis dere ser på våre gamle julevideoer på hva du kan gjøre på julaften egentlig. Ja, og så må du lese tipsa våre, fordi vi har ikke postet like mange juletips i år som vi har gjort før. Men vi har sånn 50 juletips til sammen, som alle har brukt veldig mye tid på, så... Det er bare å sjekke ut ifra i fjor, liksom. Ja, jeg føler det er litt lett å glemme at vi har masse tips. På Instagram. For det er jo egentlig Instagram vi kommer fra. Ja, det er ikke det jeg mente, men det er lett å glemme de tipsa vi postet i fjor. Ja, det er sant. Fordi, ja, hvis du ikke fulgte oss i fjor, så er det lett å ikke tenke på at vi postet tips i fjor. Men en annen ting som er veldig koselig er å spille brettspill på julaften. Jeg er veldig glad i. Du er kanskje ikke så glad i det. Nei. Jeg liker å spille brettspill, men jeg liker mest å spille Monopol. Hvis jeg er i Monopol-humør da. Noen ganger... Jeg er i Monopol-humør noen ganger jeg spiller med deg. Ja, akkurat Monopol er... Det liker du. Ja, så i dag er dagen til å finne fram Monopol-spillet ditt, og ta med hele familien på å spille Monopol. Fordi det er veldig sosialt. Det er litt mer sosialt enn å sitte alene på rommet ditt i pysj og se på julefilm eller lese. Ja, og så er det veldig morsomt også. Så får du deg en god latter. Ja, det blir alltid latter når man spiller brettspill uansett. Ja. Hør nå. Åh! Åh, vi ser det helt på film! Æsj, det var ikke lyde. Kjeven min knekker hele tiden. Ja, og så... Og så jeg tror liksom hun skal viske meg noe, eller så kommer hun sånn. Og så bare... Og så hører jeg det så sånn. Hvis noen har det som meg, gjerne kontakt meg, for jeg trenger hjelp med kjeven min, altså. Åh, det bare iser i huet mitt, for det var så ikke lyd. Jeg var hos legen i sommerferien, og så bare nevnte jeg det her da. At kjeven min driver og brekker, men han brydde seg ikke. Det aller viktigste å gjøre på julaften er selvfølgelig å ha det koselig, så bare prøv å ha det så koselig som mulig, og vær med familien din, vær med folk du er glad i, og vær med kjærlighetene dine. Det var alt for denne YouTube-videoen her, siste video i kalenderen vår. Og jeg håper at vi har gitt dere julestemning i løpet av desember, eller jeg håper at dere har julestemning på julaften. Så hvis vi har fått deg julestemning, kommenter hva du skal i dag. Legg inn en kommentar for å være snill. Og kommenter når du så denne videoen her, fordi da kan vi se om dere gidder å se den på julaften eller ikke. Ja, kommenter om du ser denne videoen her på julaften. Og bare fordi julekalenderen vår er over, så må dere huske at vi ikke kommer til å stoppe å poste videoer, for det kommer vi ikke til å gjøre. Jeg tenker vi bare får 3000 abonnenter når vi er ferdig med det her. Nei, for vi kommer absolutt ikke til å stoppe med YouTube. YouTube er veldig, veldig morsomt, og vi får så bra tilbakemelding fra dere, og... Abonnenttallene stiger i værs, og livet er herlig, rett og slett. Og det er julaften i dag, så ikke glem å glede deg over det. Jeg føler det er veldig lett å bare ta julaften som en... Ok, det er ikke lett å ta julaften som en vanlig dag. Men... Jo, jeg pleier å ta julaften som en vanlig dag. Ja, du er en sånn person som gjør det. Men bare gled deg over at det er jul, og at alle er glad, og... Bare husk at i morgen er det ikke julaften lenger, så bare nyt når du har det. Det er ikke noe nyte i resten av jula like bra som julaften. Ja, du er sånn romjule-elsker, du. Jeg er ikke så glad i... Nå kan vi ikke snakke med noe over kameraet i dvale. Okay. Håper dere har likt... Åh, nå klappet du! Det var jo villig, da. Håper du har likt julekalenderen vår. Hvis du har det, gi videoen en tommel opp. Hvis du har likt hele julekalenderen vår. Og abonner på kanalen vår, for vi hadde satt så stor pris på det. Og husk å legge oss til på Snapchat, fordi der oppdaterer vi veldig ofte. Vi heter JenteTipsBM. Der kommer vi sikkert til å legge ut hva vi får av hverandre julegave, for eksempel. Ja, jeg skal vlogge på Snapchat på julaften i dag. Eller altså i dag, da. Ja, så hvis dere vil få med dere det, så legge oss til. Ja, vi hadde blitt veldig glad for det. Og så ses vi i neste YouTube-video som kommer kjempesnart.
Det kommer til å bli så rart å ikke filme julevideo lenger. Ja. Har du tenkt på det? Vi har det. Men ja, vi er så glad i dere, folkens. Jeg mener det. Jeg føler bare for å gi dere en liten klem. En liten juleklem. Nei! Ja, så ødelegger du hele fokuset. Er det ikke fokus? Hva skjedde? Jeg vet ikke. Vi ses! Jeg blir lei meg her! Ja, men vi bare ikke avslutter videoen, fordi det er... Det er trist, men hvis vi ikke avslutter snart, så går den av seg selv. Ok, greit! Tusen takk for alt! Håper dere får en kjempefin juleaften alle sammen, og koser dere kjempemasse. Uansett om du feirer jul eller ikke, uansett hva, håper jeg du får en fin juleaften. Og hvis du ikke har noe bra, så... Her er et lite kyss fra meg. Nå fikk alle det så mye bedre. Greit, vi ses! Nei, nå sa jeg viewfinderen, men jeg har vært ganske flink i denne videoen, jeg lover. Nei! Greit, vi ses så snart som overhodet mulig. Ha en fin jul, og ha en fin første og andre juledag, og de dagene vi ikke ser dere. Og så ses vi snart. Ja. Ha det! I'm driving home for Christmas.